Muista. Come on. Hei. Kjøpe. Oi. Det går fint inn i stedet å spise maten. Inn her. De andre hestene bare løper der kommer. Ja. Åh, ser ikke god den er. Bare. Vel, to sånn på taket da. Så går vi ut av stadet uten. Så de støttestolpene ser ikke helt gode ut da. Nå kommer marerittet. Det er litt mye snø på taket, så jeg vet ikke om de her stokkene holder. Men det er utfordringene, det er spennende. Det ser litt skjev ut da, men det er jo jeg også, så det går bra. Får vi håpe. Nå er vi inn i Skal vi hilse på husbonden, han er kul. Snøhuleprosjekt. God dag. God dag. Står jeg på båten et sted her. Jeg er ombord på båten da. Så står det der mannehatt.